Det godt å ligge i soveposten og bare bli servert. Ja? Det nesten som hjemme. Beste hotell jeg har vært på. Ja. Det min mat. Som snart å spises. Det må vi her. Det tar tak i livet. Det har jo bra det. Da har jeg litt mer det. Venter du på... Thank you.
skoene dine på grillen. Ja. Hva sier du?